Se her, ja. Han ser ikke vil, men så får det ikke til. Ta slå ristig opp nå. Jeg får ikke pust. Jeg får ikke vente. Unnskyld. Gå inn og lege vekk med henne. Akkurat sånn. Unnskyld. Nei, hjelp deg. I sånn tilfelle som dette her, så må vi da fremstille for legevakt. Det er for å se om det er bare alkohol det snakker om, eller andre skader, og ser at du kanskje trenger legebehandling. Du har politiet nå, så vi skal hjelpe deg. Dette her kommer til å gå helt fint. Jeg får ikke puste. Du trenger å vite litt hva som skjedde i dag. Jeg får ikke puste. Han kommer til å hjelpe meg. Nei, det kommer til å gå helt fint. Så lenge du er med politiet, så går det helt fint. Den oppførselen du har overfor oss, har du også overfor legen. Men ofte så sliter jo legen med å få stadfeste det ene og det andre, så lenge de er såpass beruset altså, som hun her en fremstår som. Enden på viset her blir jo egentlig at legen klarerer henne for innsettelse i arrest, at det er medisinsk forsvarlig. Og så får vi heller ta en ny vurdering på morgenkvisten når hun blir edru og kan snakke litt mer vettig for seg. Kommer ikke du? Kommer ikke du på meg? Jeg kommer ikke du? Ikke rør meg! Kassella! Det er trist å se at folk har det sånn. Samtidig så er jo det en del av det å være politi, at du kommer bort til en del sånne også.